Appen gir deg kontroll og oversikt over ditt matinntak og aktivitetsnivå. Den inneholder en kostholdsscore fra 1 til 10 som viser kvaliteten på maten du spiser. Du vil få en meny med passe antall kalorier basert på ditt energibehov og ditt mål, og du vil ut fra dette få et måltidsforslag. Når du registrerer ditt matinntak og fysisk aktivitet, får du en oppdatert oversikt over din energidifferanse, altså de kaloriene du har spist og de som gjenstår. Legg inn all relevant personlig info sånn at appen hjelper deg til målet. Jo mer presis du legger inn egen data, jo bedre vil appen hjelpe deg til målet. Så er det smart å oppdatere informasjon om vekt og aktivitetsnivå når det skjer endringer. I din profil får du anbefalt en meny som angir et totalt kaloriinntak per dag. Anbefalingene er basert på ditt energibehov og dine mål. Når du registrerer måltidene, vil appen oppdatere hvor mange kalorier du har spist og hvor mange som er igjen i løpet av dagen. Når du registrerer matinntaket ditt, kan du søke på matvarer i søkefeltet, eller du kan skanne strekkoden på matvaren. Du kan også velge ferdige retter, komplette måltider og oppskrifter fra Rode med ett tastetrykk i appen. Appen beregner ditt energi- eller kaloriforbruk basert på din vekt, aktivitetsnivået du har lagt inn og treningen du gjennomfører. Ditt energi- eller kaloriforbruk per døgn består av forbrenning i hvile, forbrenning i hverdagsaktivitet og forbrenning under trening. Dette kan du legge inn manuelt, eller du kan synkronisere fra ei treningsklokke i appen. Lykke til med din livsstilsendring!